Hallå allesammen och hjärtligt välkommen till en splitter ny video på min kanal. Idag ska vi faktiskt spela Fortnite sammen med en... Oj, nej. Siren går. Det är tydligtvis det är alarm. Vi träng politiet. Oj, nej. Finns det politi? Till tjänste. Välkommen till en ny video. Det har varit nyttår. Det har blivit 2019. Woohoo. Och det betyder självklart också att det har varit jul. Och lika säkert som att det är jul, så betyder det att det kommer videor på YouTube där folk visar fram vad de har fått till jul. Och det är ju ingenting vi liker bättre. Så jag tänkte rätt slett att vi bara skulle ta en titt och inspicera en del innehåll på YouTube för att checka om allt är som det ska vara. Jag ska vara så pass ärlig och säga att detta är ett koncept länge har varit lite sån här till utan att jag egentligen helt vet varför. Det är bara ett eller annat där som skurrar, men jag har inte sett så allt för mig innehåll, så jag tänker att detta kan vara året, eller det blir ju i fjol då, sin jul var för nyttår. Men nu slår det mig att detta kanske är väldigt irrelevant sin trots allt skedde i fjol liksom. Politiet bestämmer, det är relevant, okej? Okay? Ja, hysch. Så jag tror bara vi börjar med att söka på V. Exakt. Du skriver in H och V och så står det vad jag fick till jul 2018. Så det är uppenbart något som slår an i algoritmen. Du startar med det vill inte tro vad jag fick till jul. Julegaver 2018. 22,000 views. Wowzers. Det är massa folk som ser på. Nu vet jag inte om hon är kanske en stor YouTuber eller så. Vi checkar videon. Det jag är spänd på nu är kommer jag till att tro det hon fick till jul. Vi får se. Tänkte jag ha en what I got for Christmas 2018. 2018. Där allerede. Jag tror det inte. Jag trodde du hade spart alle julegavene fra 2017. Jeg tenkte å komme med samme disclaimer som jeg gjorde i fjor, at jeg viser ingen av gavene mine for å skryte på noen som helst måte. Altså, det er også en ting jeg ikke skjønner med det her konseptet her, at det er alltid så viktig på å si sånn, at dette er ikke for å skryte. Jeg lover, dette er ikke for å skryte. Altså, selvsagt er det ikke for å skryte. Det er jo ingen som tar frem liksom, nei, jeg fikk en iPhone. Livet mitt er bedre enn ditt. Haha. Men samtidig så er det jo sånn, du kommer jo på en måte ikke utenom det. Du tar jo fram dritkule ting som du fikk, og liksom, bare det at du er født i Norge, gjør jo at, bare å si det, er jo å skryte, på et vis. Så liksom, du tar jo fram en ting, og så bare, livet mitt er mye bedre enn ditt. Så jeg kan starte med å si at i år var året hvor jeg ikke ønsket meg noen ting. Så derfor var det liksom mer sånn der jeg ønsket meg penger og gavekort, for da kan jeg jo kjøpe meg noe. Der skal vi ta en ny rant, fordi dette har ingenting med det der å gjøre, men gavekort. Hvis du gir gavekort til jul, slutt med det. Ta og gjør et kjapt Google-søk og finn ut hvor mange penger som går bort på ubrukte gavekort. Det er latterlig. Det er enkelte forretninger som ikke ville eksistert hvis det ikke var for at folk kjøpte gavekort der til folk, og så du åpner gaven, det var et gavekort, tusen takk. Denne butikken har jeg kjempelyst å gå og handle i. Det er håpløst. Det er ingen vits å kjøpe gavekort. Hva er et gavekort? Jo, det er penger som har mindre verdi enn penger. Hvis du skal gi penger, bare gi penger. Så la oss si at du får et gavekort på, jeg vet ikke, 200 kroner på, jeg vet ikke, Rema. Hvis du får en 200-lapp, så kan du også bruke den på Rema. Den er verd like mye. En 200-lapp er verd like mye som den her på Rema. På Rema. Det eneste med det her, er at det her kan jeg ikke ta på Kiwi. Eller på Coop Extra, som er rett utenfor her, som er liksom den, nei, ikke Coop Extra, Coop Rix, som er liksom den som er rett utenfor her, den som jeg bruker andre på. Jeg må gå hele veien til Rema, for å, altså, dekke land. Jeg skal ikke klage, jeg bor i verdens rikeste land, og det er, jeg vet ikke, 300-400 meter å gå til Rema, men fortsatt, det er mye kortere å gå til Coop Rix, og da vil jeg handle på. Slutt å kjøpe gavekort, ok? Ja, tilbake til, sorry Victoria, nå har jeg rantet alt for mye på gavekort. Slutt med det, ok? Ikke gjør det mer. 2019, nyttårsforsett, ikke kjøp gavekort. Og ikke ønsk deg gavekort, for Guds skyld. Altså, du bidrar jo til problemet. Det er akkurat som palmeolje. Altså, hvis, hvordan, ja,
Altså, du er sikkert enig i at det er kjipt at de kutter ned alle trærne og sånt, men du synes det er påskeeggene er jækla digg, sant? Så du bare kjøper dem uansett. Nei, du må du bidrar til problemet, sant? Du må slutte med det. Ikke ønske deg gavekort, og palmolje, det får noen andre ta seg av. Det tror Sofie Elise seg av. Hun andre fra Harstad, som er sånn litt mer kjent enn meg, men... I år så fikk jeg mesteparten penger, men jeg var også så heldig å få så mange andre fine ting i tillegg. Jeg ble helt sånn, fordi jeg er en så takknemlig person, og jeg blir sånn, du kunne gitt meg en hjerteformet potet, og jeg hadde blitt sånn der, oh my god. Lowkey, hjerteformet potet? Jeg skal ikke si at noen gaver i år var litt sånn dårlig, altså ingen gaver er dårlig, men en hjerteformet potet? Jeg har tatt det lett. Så jeg tenkte først å vise dere hva jeg fikk av pappa og stemoren min, og av dem så var jeg så heldig å få parfyme. Jeg fikk Alien fra Mugler-merket. Alien fra Mugler-merket? Skulle ønske jeg hadde så snille foreldre. I tillegg til dette så fikk jeg noe som jeg ble så sjukt glad for, og som bare, det varmet hjertet mitt så sykt, fordi det her det trengs, og det gjør så jeg forbedrer meg enda mer som YouTuber, og det er noe jeg ønsker meg så lenge, og det er bare sånn, jeg gleder meg til å ta det her i bruk, og det er... Altså, dere skjønner sikkert ikke trist av hva det er nå, men dette er da Final Cut Pro. Det er faktisk en bra julegave. Jeg skal ikke lyge der. Det er det flere YouTuberer som kan trenge. Så neste jul, alle YouTuberer, ønsk dere enten Final Cut eller Premiere. Og så kan vi gå over til hva jeg fikk av mamma og stefaren min. Av dem så fikk jeg penger, og jeg fikk også noe sjukt bra. Noe jeg ønsket meg så insane lenge, og som bare... Hun sa jo i starten at hun ikke hadde ønsket seg noe. Men nesten alle tingene hun har fått nå, har sagt sånn her, ja, dette, ønsket meg det så sjukt lenge! Så jeg kan starte med å si at i år var året hvor jeg ikke ønsket meg noen ting. Altså, dere aner ikke hvor lenge jeg ønsket meg det sånn helt seriøst. Det er sånn, what? Jeg fikk... Nå kan dere bare glede dere til både ASMR, hvor jeg skal slafse og slufse og tygge meg mat foran denne mikrofonen. Ellers takk. Vi går videre til neste video. Spørsmålet dere alle lurer på. Hva fikk Isabel Eriksen? Er det hun som... Jeg tror det er hun som hadde den der sangen, men jeg har ikke hørt den sangen enda. Og jeg vet ikke om jeg vil høre den sangen enda. Kødde du? Også Herman og Murdox. De er jo faktisk flinke også. Jeg vil vite akkurat hvor mye de fikk for å gjøre det her. Jeg vil vite akkurat hvor mye de fikk. Hvis det er 6 siffra eller mindre, så er det ikke verdt det. Hjelp meg! Hjelp meg! Å nei! De har gjort den live. Å nei! Sorry. Nei. Ha det. Ha det. Takk for i dag. Ha det. Snakkes. Ai. Skal vi se. Har vi noe? Ja. Jeg går på do. Jeg tror jeg... Skal vi se. Nei, jeg går i dusj. Det der var såpass trist at jeg må ta meg en dusj. Altså, det... Vet du hva? Ja, klærne blir våt. Det får bare være. Vet du hva? Nei. Jeg vil bare ha det gøy og danse rundt i jul under tøy. For nå er det jul! Jeg er glad jula er ferdig. Maken! Ja, se. Vet du hva? Jeg er så glad jeg fant det her. Jeg skulle jo egentlig... Denne videoen ble alt mulig annet enn det den skal være, men... Så hva gjør du når du blir exposed, og alle skjønner at, oi, hun kunne jo ikke synge likevel? Vel, jo. Du spiller safe-kortet. Du slår til med noe som du vet du mestrer. Eller som du vet folk liker i hvert fall. Altså, Ada Hegerberg er kanskje verdens beste fotballspiller, men Isabel Eriksen er bedre, sånn på generelt grunnlag.
Ja, tilbake til det vi faktisk skulle sjekke ut. Hva fikk hun til jul? Sorry, jeg en dårlig YouTuber. Selvfølgelig, selvfølgelig. Det ikke for å skryte. Det ikke for å skryte. Men barn fra Etiopia, vi har rent drikkevann. Og da så klart fått det jeg visste og trodde jeg skulle få egentlig fra alle. Penger. Oi, her ringer det ned her. Altså, jeg mener ikke å skryte. Jeg mener jo ikke å skryte. Men... Yikes. En del penger også, noe som jeg synes er sykt kult. Jeg setter så utrolig stor pris på det. Hva det her klippet? Det noe ekkelt med det. Sorry. Kan vi se på det igjen? Jeg setter så utrolig stor pris på det. Jeg setter så utrolig stor pris på det. Kan du bli mer sånn? Sånn, ikke genuin, altså. Nei, vet du hva? Det der gjorde meg rett og slett uvel. Jeg vil ikke se på mer av det der. Altså, jeg mener jo ikke å skryte, men... Oi, Raoul The Boy, norsk underholdning, har laget en video. Og hvis dere ikke vet hvem det er, kanskje tidens mest hype YouTuber ever. Så jeg tenker kanskje vi avslutter med å se hva han fikk til jul. Dette er jo riktig spent på. År julegave så fikk jeg ikke noe penger fra mamma og pappa, dessverre. Det skulle jeg lage en video på. Det jeg ikke fikk til jul. Fikk dessverre ikke 100 000 subs på YouTube. Fikk dessverre ikke platekontrakt. Fikk ikke bil. Fikk ikke hus. Fikk ikke egentlig julemat heller. Men 400 kroner på Rema, det fikk jeg. Altså gavekort. Så jeg kan bare bruke det på Rema. Så, ja. Men jeg fikk 100 kroner fra en venn, jordmor, eller jeg vet, ja, jeg tror det var... Ja, vi trenger mer innhold som det her på YouTube. Ja. Vet du hva? Abonner på Raoul. Han fortjener så mye bra. Han har kvalitet, ok? 700. Nei. Som jeg sier, vær som Raoul. Altså, hold det ekte. Hvis du først skal skryte, bare skryt. Bare gjør det. Bare vær genuin. Altså, kommer mora eller faren din inn mens du spiller. Bare la det skje, sant? Vær ekte, ok? Jeg tenker det er nok julegaver for i år. Eller, for i fjor blir det jo. Det er en del rart der ute, definitivt. Men heldigvis så har vi folk som Raoul som lager ekte innhold. Samtidig som vi må i rette sette de som kanskje har litt å gå på, kan du si, så bør vi også gi heder og ære til de som gjør det ordentlig, og det fortjener Raoul her. Jeg skal prøve å huske å legge link der nede, så du kan sjekke ut videoene hvis du skulle ha interesse av det. Det er kanskje veldig gammelt nytt nå. Det er jo, skjedde jo tross alt i fjor. Haha! Wow, myggen gikk tom for batteri, så du får bare klare deg med dårlig lyd. Denne videoen er selvsagt ikke ment som noe personangrep på noen av de folkene jeg har sett video fra, så nå skal jeg ikke ha noe sånn kommentar der det står sånn her: du er frekk mobber som sier dette om min favoritteste YouTuber i hele verden. Hun er faktisk mitt forbilde, så du kan ikke si... Slutt med det der, for det første. Ikke ha YouTuberer som forbilder. Det er det verste du kan gjøre. For det andre, slutt å krenkes på vegne av noen andre. Spesielt ikke de der favoritt-YouTuberene dine. Ja, det var... For det tredje, abonner! Abonner på kanalen! For det fjerde, trykk bjella. Da er du med i Epic Victory Royale Gang. Likte du videoen? Tommel opp! Takk for at du så på. Vi ses i neste video. Jeg tror vi skal avslutte med en aldri så liten sang. Jeg vil bare ha det gøy og danse rundt i juletøy, for nå er det jul igjen. Kanskje jeg bare heller skal twerke.